Vi begynte i en ende, og så har vi bare jobbet oss oppover over hele området. Og det er det som er viktig, da, det med det som vi hadde å gå etter, det var jo at det også måtte gjøres etter forskriftene, skulle jeg si. Både med det sortering og all type materiale måtte sorteres og klargjøring, og så tok vi det som var av campingvogner, og det har gått liksom sånn gradvis hele veien. Men vi har hatt et system på det, og det har fungert veldig greit. Mm. Og så etter hvert som vi har feid over området, så har vi gjort, gjort plassen ferdig med nye masser og tatt bort de gamle. Og etter forskriftene, både det som var forurenset og sortert og levert og veglo. Og de har vært og hentet og tatt fortløpen etter hvert som vi har meldt inn. Da. Vi har kontroll på det hele veien. Da. Hele leddet fra kunden kommer og lever inn til registrering. Også, den står på klargjøringsstasjonen da, vi presser.